Vår neste gjest har hatt stor suksess på scene, plate og TV. Nå har han skrevet et nytt show som handler om popstjernedrømmen. Her er Christian Valen. Velkommen, og først og alt så må jeg gratulere deg. Du hadde bursdag i går. Ja, tusen takk for det. Hvor gammel ble du forresten? Jeg ble 21 pluss. 21 pluss, ja. Ja, det ble... Da holder du deg ikke godt hvis du blir 21. Ja, så jeg feirer det i et badekar på Nordstrand med badehette og speedo og et glass rødvin. Ja, så bra! Så, ja. Var det flere til sted, eller? Det... Så har vi vel mer spørsmål på lista. Men du har jo snart Oslo-premiere på showet Et musikalsk kaos. Stemmer det. Vi starter den 27. oktober på sentrumscene. Så jeg er veldig spent, og jeg gleder meg utrolig. Men du har allerede spilt i Kristiansand. Hvordan var det, da? Ja? Fantastisk. Det er et eller annet spesielt med Kristiansand. Vi ble jo advart på forhånd før vi kom ned til Kristiansand, fordi Kristiansand hadde et rykte på å ha et litt sånn kresent publikum, og det var jo en del, et par andre komikere som hadde gått av scenen midt under showet. Så jeg var skikkelig nervøs, men bank i bordet er noe faktisk av det største jeg har opplevd, så det var fantastiske 3 uker. Jeg skulle gjerne reise tilbake igjen, så det var skikkelig opptur og gøyere tilbake igjen. Ja, det er bra. Vi har tenkt å arrangere en liten sånn alternativ Spellemannpris her nå. Jeg og Harald har en del personlige favoritter, som vi er veldig glad i, som vi kunne tenkt oss hvordan det hadde funket i Spellemannpris-sammenheng. Ja, det er nok litt rare navn. Ja. Okay. Så her har du mikk. Ja, en liten mikrofon, vær så god. Og så styrer du det her, Harald. Her har jeg navn da, med annen informasjon på lapp. Ja. Så det er vel egentlig bare å ønske lykke til, ikke det? Så da skal jeg... Nå er vi kommet frem til Spellemannprisen 2006, og vi kan jo begynne med introduksjonen. Dette er pianisten vi skal få deg, dette er Magnar. Det er pianisten, ja. Magnar er fint. Nei, det er pianisten, ja. Ja. Ok, da fyller jeg bare deg. Følg meg. Hjertelig velkommen til årets Spellemann, direkte fra Grieghallen i Bergen. Vi skal kåre tidens norske låt. Ta vel imot kveldens programledere, Åge Aleksandersen, Thorvald Stoltenberg og Morten Abel. Og først ut, Åge Aleksandersen. Ja, jeg var vel en 14 år gammel gutt og satt opp i Krøndelag. Første gang jeg satt og spørte og sitt på Spellemannprisen. Men Thorvald Stoltenberg, du er eldre enn meg, så du kan jo få lov å prate litt om prisa. Altså, når det gjelder dette med priser på en måte, så har jeg jo det som er... Da setter jeg over til Åge, som kan sette videre, tror jeg. Og da tror jeg vi skal sette over til... Morten Abel, du kan lese opp hva du har i konvolutten. Å, faen, ikke en konvolutt der, ja. Åge, han kan bli der, jeg vet ikke om han har konvolutt der, ja. Jeg tror vi går i gang med de nominerte. Hvem er de nominerte, ja? Ok. Har vi nominert? Har vi oppe nominerte? Ja. Ok, skal jeg bare si at jeg har dem her. Er du klar? Og de nominerte er? De nominerte er DDE E6. E6, helst klar for deg. Kanskje legg det nå med armene fannes på. Return. Bye bye, Johnny. Bye bye, Johnny. Bye bye. Snart jeg har fått deg til deg. I can't help it. I got to ask reason why. Arve Moen Bergseth med Kølla spratt i kjæringa. Ja, Kølla spratt i kjæringa, så spjorte røyt. Og brysten til kjæringa. Den er Ola. Det er Arve, hva kalte du han for? Altså, det har jo alltid en sånn som stikker med alle priserne som synger på Nynorsk, så da har jeg hørt dem som... Du må ta Olav Stedje i stedet. Ja, nei, men ta ikke, ha det kjekt. Nei. Olav Stedje, vi vandrer sammen. Vi vandrer sammen. Jeg følger deg, det er fint og
coffee and make fun stuff. That you wanna get plenty of. Get the connected default. Oh, man.